President, i dag morges så fikk vi igjen presentert ny havvindpolitikk fra regjeringen. Det skjer jo ganske ofte for tiden, det bare noen uker siden regjeringen la frem regjeringens politikk i tilleggsmeldingen. Så er det neppe tilfeldig at regjeringen presenterer nye mål for havvindpolitikken på et tidspunkt der regjeringen ellers kunne bli pålagt et mål av et mer ambisiøst flertall på Stortinget. Men det kan jo fortsatt skje, president. Når regjeringen nå allerede har forlatt politikken i tilleggsmeldingen, så kan vi lure på om det kommer en tilleggsmelding til tilleggsmeldingen til energimeldingen. Eller kanskje regjeringen kan gi oss beskjed når de er ferdige med meldingen vi har til behandling i Stortinget nå. President, til den behandlingen så har regjeringspartiene invitert partiene på Stortinget til et bredt forlik, blant annet om havvind. Og regjeringen har i dag lagt frem en ambisjon for havvindsatsingen som er lavere og ligger lenger frem i tid enn det Høyre og flere andre partier har foreslått. Hva er grunnen til at regjeringen har lagt seg på et lavere ambisjonsnivå, og vil regjeringen og regjeringspartiene være villige til å være med på et høyere ambisjonsnivå og et raskere tempo som en del av et forlik i Stortinget? Statsråd Terje Aasland. President, takk for spørsmålet. Jeg tror skal Norge lykkes med havvindsatsingen, så er det viktig at vi klarer å lage et bredt fundament for hvordan vi skal gå videre. Når regjeringen i dag har lansert målet om å tildele areal tilsvarende 30 000 megawatt frem til 2040, så er det et viktig skritt og et viktig grunnlag for å bringe energinasjonen Norge videre. Og det betyr at tempo er høyt, og det kommer til å være høyt for å nå den ambisjonen. Vi jobber nå konkret med det som er tildelingen knyttet til sørlige Nordsjøen til Utsira Nord. Vi utvikler prekvalifiserte modeller, aksjonsmodeller og kvalitative kriterier knyttet til Utsira Nord. Og så har vi da også sagt at vi vil ha en betydelig tildeling i 2025, som ligger kun 3 år frem i tid. Den tildelingen skal være såpass omfattende at vi får til dette med oppskalering, dette med teknologiutvikling og ikke minst industriutvikling. Og det er kanskje det aller viktigste skrittet i retning av å ta en tydelig global posisjon når det gjelder også utviklingen av havvind, det som skal skje i 2025. Så merker jeg meg at det blir stillt spørsmål om vi ønsker å forsterke dette gjennom Stortinget. Jeg er opptatt av at vi finner en god løsning i Stortinget, og at alle de ulike miljøene som nå satser på havvind, at de faktisk gir sin, skal vi si, trygghet i at denne satsingen faktisk blir gjennomført. Og det er det som er hensikten også for regjeringen, det er å legge til rette for en havvindsatsing hvor vi klarer å bevare og videreutvikle de kvalitetene som er i det norske kraftsystemet, samtidig som vi legger til rette for økt eksport. Og da mener jeg at det vi i dag har lansert er meget ambisiøst, og jeg tror det er klok tidsmessig også tilnærming til en så stor satsing for Norge. President, jeg merker meg at statsråden ikke svarer på spørsmålet som blir stilt. Jeg synes det er veldig spesielt at regjeringspartiene inviterer til et bredt forlik, og så velger regjeringen da å kutte på denne prosessen med å komme med et helt eget mål midt under samtaler i Stortinget, og så ikke vise noen vilje til å komme Stortinget i møte for å få til en mer ambisiøs havvindsatsing og høyere tempo enn det regjeringen nå har lagt til grunn. Men la nå det være som det er. Senterpartiets Trygve Slagsvold Vedum sa på pressekonferansen at rammeverket for utbygging er veldig tydelig. Men det er det jo ikke, og det har jo statsråden akkurat bekreftet fra talerstolen. Det er jo mange ting som ligger foran oss. Vi vet jo ikke noe om finansiering, nettutvikling, ulike modeller for utbygging, utredning av miljøkonsekvenser. Så spørsmålet er, når kommer neste drypp fra regjeringen om havvind? Kan vi forvente at det kommer en pressekonferanse også i juni, der vi får vite litt mer om fremdriften i havvindsatsingen fra regjeringens side? President, jeg kan forsikre representanten Astrup om at det skjer mye rundt regjeringen, og vi har hele tiden politikkutvikling og slår fast viktige milepæler, ikke minst for norsk industri og norsk energiforsyning. Jeg svarte på spørsmålet.
Det er opp til Stortinget å finne løsninger, eventuelt om brede løsninger, men jeg oppfordrer Stortinget til å gjøre det. Og jeg mener at det vi har lagt frem i dag, tidmessig er en meget ambisiøs plan. Og det er sånn at når vi skal utvikle havvind, så må vi også ta hensyn til det kraftsystemet vi har i dag. Hvis ikke vi skal rent disponere norsk sokkel for 30 000 megawatt ren eksport. For det kan jo høres ut som om at det er kanskje det representanten spør om. Jeg er ikke tilhenger av det. Jeg mener at vi skal fase inn havvind inn i det norske kraftsystemet på en god måte, trygg måte, som bidrar til mer stabile, lavere priser, og som legger til rette for industriutvikling. Og da tror jeg vi trenger den tidslinjen som regjeringen har lansert i dag, så vi gradvis nå tildeler areal fram til 2040, men med en betydelig tildeling i 2025. President, det er ikke mer enn en måned siden statsråden sa at det ikke var noe grunnlag for å sette noen mål for havvindsatsingen. I dag er det satt et mål. For en måned siden var det også slik at man måtte utrede hvorvidt det var hensiktsmessig med hybridkabler, men i dag har man da parkert den utredningen og sagt at hybridkabler, det er greit. Det er jo noe Senterpartiet kan merke seg. Men det er altså ikke greit for etter 2025, hvis jeg forstår statsråden rett. Og da er spørsmålet, hva skjer? Eller er det fordi Senterpartiet da antar at de da er ute av regjering, slik at da kan det bygges med hybridkabler? Eller er det slik at... eller vil fase 2 av Sørlige Nordsjø 2 kunne bygges ut med hybridkabler før 2025? Altså Åsland? President, den muligheten er til stede. Og så er det sånn at det Arbeiderpartiet og Senterpartiet i regjering nå har gjort og samlet seg om, er en veldig viktig understreking av behovet for å utvikle ny fornybar energi, som skal bidra til å forsterke og opprettholde den kvaliteten som historisk kjennetegner Norge og tilgang på tilstrekkelig mengde med rimelig energi. Når det gjelder havvindutbyggingen, så må den skje med en rekke ulike løsninger. Det kan være kabler direkte til Europa, det kan være kabler inn til Norge, og det kan være altså løsninger med toveis kraftflyt som grunnlag for det. Men det er for tidlig nå. Kan hende Høyre mener at det er på tide å konkludere, men det er for tidlig nå å liksom dimensjonere i detaljer hvordan en sånn type prosjekt for eksempel i 2025 skal se ut. Mye vil også avhenge av hvordan vi ser utviklingen i kraftbehovet i Norge i de nærmeste årene nå. Det er et betydelig behov for å understøtte industri, og det skal vi klare å gjøre. Astrup. President, statsråden sier at det er for tidlig nå, men Sørlige Nordsjø 2, fase 2, skal jo bygges ut før 2025. Da må vi ha klarhet i hvilke rammevilkår som vil gjelde, om det er aktuelt å bygge ut det med hybridkabler eller ikke. Og når statsråden sier at det kan skje, men det er for tidlig nå, så betyr det nye utredninger. Men statsråden har da på den ene siden gitt et oppdrag til NVE om at dette skal utredes frem til i høst, og på den andre siden konkludert allerede i dag om at hybridkabler er greit, men er uklar på om det vil gjelde for Sørlige Nordsjø 2, fase 2. Så her må statsråden avklare hva som blir regjeringspolitikk, for det er ikke slik som Trygve Slagsvold Vedum sa på pressekonferansen i dag, at rammeverket for utbygging er veldig tydelig. Tvert imot så er alt veldig uklart, og det mål som er satt ligger veldig langt frem i tid. Og det viktige er hva som skal skje de neste årene. Og vi vet fortsatt ikke når tildeling vil skje på de allerede utlyste områdene. Så kan statsråden i det minste svare på det. Når vil tildelingen skje på de allerede utlyste områdene? Statsråd Åsland. President, la meg alle først si at det å ha bygget ut Sørlige Nordsjø fase 2, som representanten Astrup påpeker, det er ikke realistisk tilnærming. Men det at vi kan ha tildelt, klargjort og være i gang med havvindutbygging tidlig på, eller i 2025-2026, det er realistisk. Så vi må forholde oss til de realitetsorientere litt oss i forhold til ambisjonene. Og det mener jeg regjeringen har gjort gjennom den presentasjonen som har vært i dag. Det ligger et veldig godt grunnlag. Rammeverket er egentlig veldig klart. Rammeverket handler om at vi skal nå, og vi starter opp allerede i år, med grunnundersøkelser av Sørlige Nordsjøen og Utsira Nord, nettopp for å kutte ned på konsesjonsbehandlingstida. Vi ser på om det er mulig å parallellkjøre en rekke ting i konsesjonsbehandlingstida, nettopp for å få ned dette med konsesjonsbehandlingstid, sånn at vi kan komme i gang med raskere utbygging av havvind i Norge. Og det er viktige milepæler som vi nå jobber konkret med,